Hei kjære lytter, velkommen tilbake til en fjerde sesong av AKV Jødepodden. Det har vært stille herfra en stund, men nå forsøker jeg, Nina Grünfeldt, å gå i gang igjen med en, som sagt, en fjerde sesong. Godt hjulpet av støtte fra Fritt Ord. Dere som følger meg vet jo at det ikke har vært noen episoder siden sist høst i 2023. Det skyldes at det har vært en slitsom krig å forholde seg til, og jeg har vært litt usikker på hva jeg skulle meddele min omverden. Så har jeg hatt litt mye å gjøre med arbeid, og så har det gjerne tatt det andre, men som sagt, nå prøver jeg meg igjen. Og denne krigen, den pågår jo fremdeles. Nå har det gått et halvt år, og nylig har det vært et angrep fra Iran på Israel. Det skjedde bare for 2 dager siden, som en slags reaksjon, motreaksjon, gjengjeldelse, hevn, provokasjon etter at Israel bombet det iranske konsulatet i Damaskus. Men denne episoden skal faktisk ikke handle om krig. Den skal handle om noe helt, helt annet. Jeg har bestemt meg for at jeg skal egne denne episoden til en kvinne som heter Anna Rosenberg, og hun oppdaget jeg sist høst da jeg gjennomførte et oppdrag som jeg har i kraft av å være en ekstern evaluerer, kan man kanskje si, for et universitet i USA som heter Brandeis University, som er et jødisk kvinneuniversitet på den amerikanske østkysten. Gjennom dette oppdraget så fikk jeg gleden av å komme over denne skikkelsen som for meg var helt ukjent, nemlig Anna Rosenberg. Noen husker kanskje den poddepisoden jeg lagde sist høst om Ethel Rosenberg, Kenneth Hermeles bok, og samtale med han om denne boken. Disse to er ikke i slekt. De har riktig nok samme etternavn, og de opererte omtrent på samme tid, men har ikke noe mer med hverandre å gjøre enn dette etternavnet. Selv om Ethel Rosenbergs historie som spion på et tidspunkt faktisk kom til å bli brukt av McCarthy og Hoover under denne perioden av House of Un-American Activities, der de faktisk var ute etter også å sverte Anna Rosenberg. Så historien jeg skal fortelle nå, den er basert på det jeg lærte da jeg var denne eksterne evaluereren, og en bok som jeg har lest mye om av Chris Gorham med titlen The Confidant, The Untold Story of Anna Rosenberg. Så dette, det er fortellingen om den lille kvinnen med den i øynefallende moderne hatten som skulle vise seg å bli nærmeste rådgiver til ikke mindre enn 4 presidenter og 2 generaler. Hun var rådgiver for Franklin D. Roosevelt, Harry Truman, Lyndon B. Johnson, John F. Kennedy. Riktig nok ikke en nær rådgiver av Kennedy, som jeg skal komme tilbake til mot slutten. Men hun arbeidet også svært tett med generalene George Marshall og Dwight Eisenhower. Anna Maria Rosenberg entrer mannenes verden på midten av 1900-tallet i næringslivet, i politikken og i forsvaret. Og det gjør hun som sagt for å rådgi 4 presidenter. Hun kjempet for svarte og for kvinner i industrien og militæret, og hun trosset McCarthyismen for å tjenestegjøre i Pentagon som assisterende forsvarsminister. Anna Rosenberg var i sin storhetstid også kjent for stilige antrekk. Nå skal ikke jeg gå i fellen av å beskrive henne i kraft av sitt utseende og sine klær, men det må likevel kommenteres litt. Fordi spesielt hattene hennes, de var enestående. Sally Victor, hvis design prydet kvinner som Eleanor Roosevelt, dronning Elizabeth II og Judy Garland, denne hattemakeren var Rosenbergs favoritthattemaker. Rosenberg var ikke så høy, underkant av 160 cm. Denne innvandrerkvinnen, som da brukte Victors hatter, for kanskje å fremstå noe høyere enn det hun var, og dermed kjempe sine politiske kamper på en mer overbevisende måte. Metropolitan Museum har en omfattende samling av disse kreasjonene, hattene til Anna Rosenberg.
Så hvem var Anna Rosenberg? Jo, hun var en liten jødisk innvandrerkvinne fra The Bronx. Men hennes innvirkning på amerikansk historie var alt annet enn liten. Og gjennom livet viste hun bemerkelsesverdig utholdenhet og besluttsomhet i møte med den utbredte sexismen og antisemitismen som fantes i hennes tid. Hennes charmerende og overtalende personlighet, kombinert med den strategiske dyktigheten som hun hadde, gjorde henne til en kraft å regne med i de mannsdominerte sfærene av forretninger, politikk og i forsvaret. Anna var født Lederer, det var hennes pikenavn. Hun ble født i 1899 i Ungarn. Faren hennes, som var en anerkjent møbelmaker, mottok på et tidspunkt et oppdrag fra keiseren for dobbeltmonarkiet Østerrike-Ungarn, hvilket gjorde at han satset alt han eide da han rodde denne avtalen i land og leverte varene, men så viste det seg at keiseren han sa opp avtalen, ville ikke ha møblene og betalte heller ikke. Og dette medførte faktisk at faren til Anna gikk konkurs, og denne skuffelsen var så enorm at han valgte å emigrere fra Østerrike-Ungarn og reise til USA. Dette gjorde han i 1910, og etter 2 år hadde han tjent nok penger til også å få familien over. I 1912 kom familien, moren, søsteren Clara. De ankom alle sammen Ellis Island sammen med Anna. Og faren, han elsket USA fra første stund og insisterte på at kvinnene skulle ta engelskklingende navn, så Clara ble Claire, moren tok navnet Charlotte, eller Charlotte, og de ville at Anna skulle hete Anne, men det ville ikke Anna. Hun insisterte på å beholde sitt navn Anna. Allerede på videregående skole kom Anna Rosenberg i rampelyset i New York. Hun trådte inn som mekler under en stor studentstreik, og sammen med noen klassekamerater startet hun senere Future Voters League for å kjempe for kvinners stemmerett. Da Første verdenskrig brøt ut, så trådte Anna til som frivillig på et militærsykehus, og der møtte hun krigsveteranen Mike Rosenberg, som hun så giftet seg med, og de fikk en sønn i 1920, Thomas, som senere skulle bli soldat i 2. verdenskrig. Og i 1919, altså 7 år etter at Anna hadde ankommet USA, ble hun amerikansk statsborger. Etter Første verdenskrig så fortsatte hun med sitt engasjement for kvinners stemmerett. Dette ble det lagt merke til blant de politiske tungvekterne i Tammany Hall. Anna startet en karriere som strateg for bystyrekandidater, og disse kandidatene de var ofte forretningsfolk som ønsket å fremstå som vennligsinnet i forhold til arbeidere og fagforeninger. Anna ble raskt en pioner innen arbeidsmegling, og i 1922 så startet hun sitt eget PR-konsulentselskap i New York, og hun ble fort kjent som den travleste kvinnen i New York. På dette tidspunktet er hun altså knappe 23 år gammel. Anna meklet mellom store selskaper, fabrikker og mellom store mengder arbeidskraft. Hun bygde sterke bånd med kjente forretningsfolk som R.H. Macy, David Sarnoff og Nelson Rockefeller. Og ikke bare det, hun knyttet også vennskap med fagforeningsledere som William Green, David Dubinsky og Sidney Hillman. Hun viste at hun kunne spille på lag med alle og skape varige relasjoner i alle leire. Å være kvinne og å dyrke sin feminine stil var en del av nøkkelen til Rosenbergs suksess. Menn er ofte mer åpne i samtaler med kvinner enn med andre menn, sa hun. Hun mente at når menn snakket med en kvinne i stedet for en mannlig konkurrent, så er det lettere for dem å komme til enighet og finne en felles løsning. Så Anna Rosenbergs erfaring tilsier at hun mener at menn var mer kompromissvillige i samtale med henne enn med andre mannlige kollegaer eller konkurrenter. Anna Rosenbergs suksess med å få motstridende parter til forhandlingsbordet samt å lede politiske kampanjer, dette vekket oppmerksomheten til Eleanor og Franklin Roosevelt. Og dette skjedde rett før Franklin D. Roosevelt stilte som guvernørkandidat i New York i 1928.
Roosevelt satte stor pris på Rosenbergs ferdigheter og evne til å skape gode sosiale relasjoner. Og da han vant presidentvalget, tok han henne med seg til Det hvite hus som en av sine fremste politiske rådgivere. Året etter at Roosevelt ble president i 1929, så kom den store depresjonen. Først cracket på Wall Street, og deretter depresjonen. Tusener på tusener gikk arbeidsledige, og det ble viktig å få folk i arbeid. I 1932 introduserer Roosevelt den nye politiske kampanjen New Deal. New Deal er navnet på Roosevelts reformprogram i USA, som i hovedsak strekker seg fra 1933 til 1938, da det ble ført en aktiv reformpolitikk, men begrepet brukes også om hele Roosevelts presidentperiode fram til 1945. Konkret så innebar New Deal et brudd med amerikanske laissez-faire-holdninger, særlig i den økonomiske politikken. Det offentlige ble med New Deal tillagt ansvar for enkeltmenneskets velferd. Og i 1935 kom de første amerikanske trygdelovene, Social Security Act. Roosevelts økonomiske politikk hadde som mål å gjenreise balansen i økonomien, blant annet ved å sikre de lavtlønte større kjøpekraft. I en alder av 35 år ble Rosenberg den eneste kvinnelige regionale direktøren som styrte et betydelig New Deal-program. Som øverste administrative leder for National Recovery Administration sendte hun etterforskere rundt i de ulike statene for å sikre håndhevelse av den nye loven. Overraskende fikk hun også ansvaret for å utforme New Yorks NRA-koder til tross for at hun manglet juridisk bakgrunn. Denne viktige rollen førte henne til enda mer innflytelsesrike posisjoner under New Deal, inkludert å bli New Yorks regionale kommissær for det nylig etablerte Social Security Program. Rosenbergs forhold til Eleanor og Franklin D. Roosevelt under New Deal er bemerkelsesverdig. Rosenberg var en ekspert i de små detaljene ved forhandlinger og problemløsning, men hun ble aldri arbeidsminister i Roosevelts New Deal-administrasjon. Den posisjonen gikk til Frances Perkins. Disse to var svært forskjellige kvinner. Begge blant Roosevelts nærmeste rådgivere, og de ble av og til satt opp mot hverandre. Pressen fremhevet ofte at Rosenbergs sjarm, flørtende personlighet og dyktighet tok oppmerksomheten fra Perkins mer alvorlige, Yankee-aktige stil. Perkins, som var en generasjon eldre enn Rosenberg, ble frustrert over at denne yngre, stilige og tross alt ikke akademisk orienterte kvinnen var en del av Roosevelts innerste krets. Så her var det nok en liten maktkamp som pågikk. Gjennom hele siste halvdel av 1930-tallet arbeider Anna med Roosevelts New Deal-program. Så kommer andre verdenskrig. I 1941 har Nazi-Tyskland nylig invadert Sovjetunionen. USA er i ferd med å komme seg ut av den store depresjonen og forbereder seg på krig. Forsvarsindustrien vokser raskt, men selskaper som Standard Steel praktiserer en rasistisk ansettelsespolitikk der hvite arbeidere får de godt betalte jobbene. I protest mot denne diskrimineringen truer A. Philip Randolph fra Union for Pullman Porters og Walter White fra NACP, som er The National Association for the Advancement of Colored People, med en massiv demonstrasjon ved Lincoln-minnesmerket, den første marsjen mot Washington noensinne. Roosevelt ønsker ikke indre konflikter, men nøler med å beordre integrering av svarte i forsvarsindustrien på grunn av den sterke motstanden han forventer fra sørstatenes kongressmedlemmer, og disse er han avhengig av for å få støtte i krigsmobiliseringen. I et forsøk på å forhindre rasevold i den segregerte hovedstaden bestemmer han seg for å stoppe marsjen. Inn trer Anna Marie Rosenberg. Marie er hennes mellomnavn. Roosevelts fremste forhandler i arbeidsrelaterte saker. Roosevelt sender Rosenberg sammen med hustruen sin, førstedamen Eleanor Roosevelt, og New Yorks borgermester Fiorello LaGuardia,
og Aubrey Williams, som en hvit sørstatsborger og borgerrettsforkjemper, for å forhandle med Randolph. Randolph insisterer på at han ikke vil avlyse marsjen med mindre presidenten utsteder et presidentdekret som forbyr diskriminering i militæret og i forsvarsindustrien. Roosevelt nøler. Han avviser å ta slike beslutninger under press. Den 23. juni gjør Randolph et smart trekk. Han inviterer Eleanor Roosevelt til å tale på den kommende marsjen. Førstedamen nemlig kjent som en sterk tilhenger av borgerrettigheter, og hun, forstår han, vil finne det vanskelig å avslå, noe som vil sette ektemannen i et dårlig lys. Så her oppstår det spenning. Da foreslår Eleanor at Anna Rosenberg skal ta en pause i sitt arbeide. Hun oppfordrer henne til å samle tankene sine, gå ut og shoppe litt, og returnere for å møte presidenten iført sin nyeste og fineste hatt. Rosenberg kommer tilbake til Det hvite hus med en elegant ny hatt og det foreløpige avtaleutkastet i vesken. Hun går inn i det ovale kontoret, legger frem papirene for presidenten og legger en penn i hans hånd. Rosenberg insisterer. «Signer der, herr president», skal hun ha sagt. Dermed signerer president Roosevelt presidentdekret 8802, som forbyr diskriminering i ansettelse basert på rase, farge eller nasjonal opprinnelse for de som inngår regjeringskontrakter. Dette dekretet enestående i den forstand at det det første som blir undertegnet av en president for å hindre ansettelsesdiskriminering blant private arbeidsgivere når de har inngått avtale med regjeringen. Etter dette fikk Anna Rosenberg bare kallenavnet Mrs. Fixit av Roosevelt. Under 2. verdenskrig oppstod det et enormt presserende behov for økt arbeidskraft. Mangel på arbeidere var gigantisk, hovedsakelig fordi unge menn ble innkalt til militærtjeneste, men også fordi Roosevelts presidentordre mot rasediskriminering, som Rosenberg hadde overtalt Roosevelt til å signere, ikke hadde en effektiv håndhevelsesmekanisme. Både forretningsfolk og fagforeninger fortsatte å motsette seg ansettelse av svarte amerikanere. Roosevelt og Rosenberg innså at for at USA skulle vinne 2. verdenskrig, var det nødvendig med ekstraordinære tiltak. Rosenberg mente at arbeidsstyrken måtte være raseintegrert, og at kvinner måtte delta side om side med menn i våpenproduksjon og i militæret. Rosenberg forsto også at arbeidskonflikter var farlige under krig. Streiker eller envise eiere kunne fort koste liv på slagmarken. På Rosenbergs anbefaling opprettet Roosevelt War Labor Board for å mekle i arbeidskonflikter og opprettholde produktiviteten. Med sin erfaring og ekspertise fra forhandlinger mellom fagforeninger og bedrifter i New York City ble Anna utpekt av presidenten som War Labor Boards sekretær. Høsten 1942 rettet Rosenberg fokus mot den betydelige mangelen på arbeidskraft som fant sted i Upstate New York. Dette var et viktig forsvarssentrum. Hennes arbeidsmobiliseringsplan, kjent som Buffalo-planen, åpnet dørene for minoriteter og kvinner i fabrikker der behovet var størst. Med kvinner i arbeidslivet måtte det også sørges for barnehager, og også dette fikset Anna Rosenberg. Denne vellykkede modellen inspirerte til lignende programmer nasjonalt, og dette førte til at både kvinner og svarte ble en del av den store krigsinnsatsen. En annen utfordring var å unngå at kompetent arbeidskraft, sånn som ingeniører og arkitekter, ikke ble vervet inn i krigen, men heller ble tatt vare på som verdifull arbeidskraft hjemme i USA. Her utarbeidet Anna Rosenberg en plan sammen med general Marshall. Dette samarbeidet la grunnen for et godt og langt vennskap mellom de to, og det skulle vare i mange år. Ytterligere en utfordring som dukket opp under 2. verdenskrig var The Manhattan Project, det vil si utviklingen av Oppenheimers atombombeprogram, som hadde strenge sikkerhetsforanstaltninger rundt seg.
Her ble arbeidere sagt opp etter bare 6 måneder, og dette var for å begrense deres innsikt I prosjektet og ivareta sikkerhet. Men dette førte også til et økende press fra arbeiderne for å organisere seg, noe som potensielt kunne ha avslørt hele Manhattan-prosjektet. Roosevelt ba Anna kontakte fagforeningslederne for å unngå at de presset arbeiderne til å organisere seg. Eleanor Roosevelt uttrykte bekymring og spurte hvordan Anna kunne oppfylle denne oppgaven uten å svekke den eksisterende tilliten. Fagforeningslederne stolte tross alt på henne, og det var viktig å ikke svikte hverken hennes eller presidentens tillit. Men Anna hun forklarte fagforeningslederne at dette handlet om nasjonens sikkerhet, og klarte å få dem til å forstå og støtte dette synet. Dermed ble sikkerheten til Manhattan-prosjektet ivaretatt. En annen suksess som Anna Rosenberg avstedkom var bidraget til det som gikk under navnet The GI Bill, som la grunnlaget for etterkrigstidens økonomiske velstand. Dette regnes som en av de mest betydningsfulle føderale lovene som noensinne blitt vedtatt. Dette skjedde I kjølvannet av at Roosevelt nok en gang hadde betrodd Anna Rosenberg en avgjørende rolle, da hun som hans personlig utsendte til krigens Europa for å forstå de mest presserende behovene blant soldatene som befant seg I frontlinjen. Kledd I militæruniform bega hun seg nettopp til frontlinjen og hørte gjentatte ganger soldater uttrykke ønske om å forfølge den klassiske amerikanske drømmen da de kom hjem, nemlig å gå på college, stifte familie og å eie sitt eget hjem. Det var deres ambisjoner som inspirerte henne til å gjennomføre The GI Bill of Rights, en avgjørende lovgivning som skulle ha en dyp innvirkning på livene til millioner av andre verdenskrigsveteraner og deres familier. Det var denne lovgivningen som gjennom bestemmelser om rett til helsestell, rett til rimelige boliglån og stipendfordeler ved utdanning, la grunnlaget for etterkrigstidens Amerika. I kjølvannet av krigens avslutning dro Anna Rosenberg tilbake til Europa, denne gangen på ordre fra Truman, for å undersøke effekten av demobiliseringen. Ved denne anledningen besøkte hun den nylig frigjorte konsentrasjonsleiren Nordhausen og påtok seg ansvaret for å bosette jødiske flyktninger fra Frankrike. Hvordan hennes identitet som jøde innvirket på henne da hun kom til denne leiren, og ellers også både under og etter krigen, det vet vi lite om. Men hennes enestående innsats førte I hvert fall til at hun ble tildelt den aller første Presidential Medal of Freedom I 1945, en pris som ble gitt til sivile for å bekjempe fienden under 2. verdenskrig. Arkiver forteller oss videre at Anna Rosenberg I løpet av krigen hadde mer enn 150 møter one-on-one med Roosevelt. De møttes hver uke fast I det ovale office, ovale kontoret. Ingen andre hadde like stor tilgang til presidenten som Anna Rosenberg. En anekdote forteller at Roosevelt, som likte hattene til Anna og gjerne ertet henne for dem, skal ha sagt «You have a fancy hat today, but I don't know if you're coming or going». Hvorpå Anna svarte «That is because this is a New Deal hat». Det finnes utallige overskrifter og artikler om Anna Rosenberg fra denne tiden som sto på trykk I de største avisene, og de hadde ordlyder som «Lady Dynamo», «Mrs. Fixit», «She deals in manpower», «Little Anna goes to Washington», Aunt Anna captures the Pentagon, og busiest woman in America. Likevel det få I dag som kjenner Anna Rosenbergs historie. Etter krigen fortsatte Anna å arbeide for veteranene som hun hadde møtt under krigen og hadde sterke følelser for. Karrieren hennes så langt hadde gitt henne muligheten til å kjøpe leiligheten hun fram til nå bare hadde leid på Manhattan. Anna Rosenberg engasjerte seg sterkt for borgerrettigheter, spesielt for å avskaffe raseskille I den føderale arbeidsstyrken, militæret og skolene på militærbaser I sør. De svarte veteranene som vendte tilbake fra krigen møtte en nasjon full av tydelige påminnelser om at de, til tross for sin tjeneste,
fortsatt ble behandlet som andrerangs borgere. De hadde ikke tillatelse til å melde seg på segregerte hvite høyskoler eller kjøpe hjem i hvite forsteder. I mai 1947 utnevner Truman Rosenberg til den eneste kvinnen og Truman Gibson Jr., det eneste svarte medlemmet, til en 9-personers kommisjon som skulle veilede arbeidet med å avskaffe raseskillet i militæret. Et år senere signerte Truman presidentordren som formelt avskaffet raseskillet i den føderale arbeidsstyrken og militæret, men gjennomføringen gikk tregt. Da Koreakrigen brøt ut i 1950, forble militæret dessverre segregert. Men dette skulle faktisk endre seg da Rosenberg fikk en ny rolle i Pentagon. For da USA involverte seg i Koreakrigen, valgte Marshall Anna Rosenberg som sin assisterende forsvarsminister. De var begge klar over at denne posisjonen ville bringe henne i konflikt med den voksende høyrebevegelsen, ledet av senator Joseph McCarthy. Og i et åpent intervju med Armed Services Magazine uttrykte Rosenberg bekymring for de utfordringene hun sto overfor. Hennes jødiske bakgrunn, støtte til arbeidernes rettigheter og kjønn gjorde henne utsatt for kritikk. Situasjonen ble ytterligere komplisert da hun feilaktig ble assosiert nettopp med de kjente atomspionene Ethel og Julius Rosenberg, som tilfeldigvis delte hennes etternavn. Som en tragisk konsekvens av denne forvekslingen ble uskyldige personer med etternavnet Rosenberg diskriminert over hele landet. De ble fjernet fra offentlige stillinger, sosialt utstøtt og opplevde at deres barn ble isolert og plaget på skolen. Rosenbergs nominasjonshøringer ble preget av fiendtlighet. Representant John Rankin fra Mississippi gikk på talerstolen i representantenes hus og karakteriserte Rosenberg nedsettende som en liten jiddisch kvinne fra Østerrike-Ungarn. Dette bidro til å øke bekymringen blant mange amerikanere som var utenlandskfødte, eller som på et eller annet tidspunkt hadde hatt noe med kommunistiske organisasjoner å gjøre. Tross vedvarende spørsmål fra Senatets Armed Service Committee viste Anna Rosenberg en sterk vilje, og hun forsvarte seg mot anklager om kommunisttilknytninger eller illojalitet. Under en av de avgjørende høringene, da hun ble konfrontert direkte av anklagerne, skal hun ha vært så sint at hun utbrøt «Det er en forbannet løgn». Etter en grundig FBI-undersøkelse ble Rosenberg til slutt renvasket. Hun kom seg gjennom denne prøvelsen med sin karriere og integritet i behold, og fikk enstemmig godkjenning fra Senatets Armed Service Committee. Deretter avla hun ed. Under president Truman besatt Rosenberg den høyeste stillingen noensinne holdt av en sivil kvinne i USA som assisterende forsvarsminister. Selv om Rosenberg møtte sexistiske kommentarer og misunnelse fra noen av mennene i Pentagon, lot hun seg ikke affisere. «Hvis du ikke kan takle det», sa hun til Edward R. Murrow på TV-programmet Person to Person, «da hører du ikke hjemme i Washington. Det er bare en hverdagslig affære», skal hun ha sagt. Life Magazine utropte henne til den klart mest betydningsfulle kvinnen i den amerikanske regjeringen, og kanskje den mest innflytelsesrike kvinnelige embedspersonen i verden. Bemerkelsesverdig var det. En kvinnelig emigrant med aksang, jødisk og tilhenger av New Deal, en politikk som ikke alle satte pris på. Fra tid til annen hendte det faktisk at hun sammenlignet seg med Dreyfus-saken, en referanse til den kjente antisemittiske rettssaken i Frankrike på slutten av 1800-tallet. Men teamet hennes elsket henne. Både hun og teamet jobbet til langt på kveld, ofte til klokken 9, 10 og 11. Det ble mange ensomme middager. Mange timer gikk med til å skrive håndskrevne brev til familier som hadde mistet sønner i krigen. Maskinskrevne brev ville hun ikke vite av. En mor svarte og sa at sønnen Jimmy hadde vært så glad for Annas besøk i Korea, og nå ville moren sende en skinke som takk. Anna takket vennlig nei. Jøder spiser ikke svin. Bare ett år etter at hun tiltrådte som assisterende forsvarsminister, oppnådde Rosenberg imponerende resultater. Hele 300 av de 385 svarte militære enhetene ble integrert med de hvite, og det med suksess.
Forholdet til general Marshall skal ha vært helt spesielt. En anekdote forteller at da Marshall ikke lenger orket å se lille Anna sitte i den store kontorstolen uten å rekke ned til gulvet med føttene, fikk han beordret en passende stol til henne. En annen gang, da en av de ansatte ga uttrykk for hvor dumt vedkommende syntes det var å gå rundt med navneskilt, svarte Anna at ingen bryr seg. For å understreke uttalelsen byttet hun og Marshall navneskilt. Marshall skal ha båret hennes navneskilt til han gikk av med pensjon i 1951. Anna Rosenberg arbeidet for 4 presidenter og 2 generaler. Hun startet i 1928 med å jobbe for Franklin D. Roosevelt, så Harry S. Truman, så Lyndon B. Johnson og på 1960-tallet for John F. Kennedy. Men han forsto ikke helt hennes verdi. Kennedy omtales ofte som en kvinnenes mann, men ikke i yrkeslivet og heller ikke i politikken. Han brakte ikke kvinner inn i sin regjering og ansatte dem aldri over ambassadørnivå. Anna Rosenberg anså han som en god fundraiser. Det var Anna som sto som vert da Kennedy feiret sin 45-årsdag den 19. mai 1962 i Madison Square Garden, og det var Anna som sørget for underholdningen der Marilyn Monroe sang den ikoniske, sensuelle versjonen av «Happy Birthday to You». Det var også Anna som nesten 10 år tidligere fikk Marilyn Monroe til å reise til Korea for å opptre for guttene deres som kjempet i den vonde krigen. 4 presidenter og 2 generaler. Få har fått gjennomslag for så mange lovforslag og endringer som Anna Rosenberg. Likefullt er hun gått i glemmeboken for de fleste. Da hun i 1959 var gjest i den kjente Edward R. Murrow TV-show, uttalte han «Anna Rosenberg, you have quite a book to write someday». Dessverre skrev hun ikke den boken. Anna Rosenberg døde i 1983 etter 1 års sykeleie i kreft. Takk for at du lytter til Akk og Ivei Jødepodden. Om du liker denne podcasten, kan du trykke abonner i din foretrukne spiller. Da vil du motta beskjed om når neste episode blir publisert. Dersom du har spørsmål til Akk og Ivei Jødepodden eller vil bidra med innspill og ideer, send gjerne en mail til post@jodepodden.no. Akk og Ivei Jødepodden er støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hører er komponert og arrangert av Jens Wendelboe.